Yes. Skal vi se. I dag så var det sjøer. Nei, det var ikke det. Det var laksflugge i dag, ja. Nei, jeg kan jo ikke bette. Hva skal vi ha med da? Yes, velkommen til en ny episode med Bindemidsskrivelser. I dag så er ikke sjøørretflua som står på menyen. Vi skal rett og slett bette noen laksflua. Og derfor så har jeg bestemt meg for å hente inn en god kompis av meg som kan det her veldig godt, nemlig en Christian. Så tror jeg bare henter inn han, jeg. Yes, velkommen. Takk, takk. Inne i stugu. Stugu. Det i dag så er det sikkert mange som har sett på tittelen nå, men vi skal bette en laksflue. BLD, Dag Limit Destroyer. Oh yes. Hvilke forhold har du til den? Jeg ble introdusert av den flua, var en kompis av meg fra Danmark, Mikael Høg, som har laget. Det ble jo fort en slager i Sjarsjelva. Det er flue som vi bruker litt sånn ut på sesongen. Det har jo kommet noen varianter med litt andre farger som gjør at det fisker bra på tidlig også. Men det er flue som har vært veldig bra i sjøsjelva spesielt. Men der ser du den brukes jo i andre elver også. Det tror jeg mye er veldig hvordan flua er bygd opp. Svømmer veldig fint. Så vi hadde veldig bra fangstad på den der. Mm. Ja, den har jo dødt mønster som har vært med noen år. Absolutt. Jeg husker ikke hvor mange år siden jeg ble introdusert for det. Men det var jo mens jeg guidet, og det er nå fort en 10-15 år siden. Så den er nå alltid med i flueboksen. Ja, riktig. Ja. Så vi skal prøve å tilnærme oss originalt, så godt det lar seg gjøre. Det må vi, for at det har kommet mye rare versjoner med årene. Og flua som ikke ligner over hodet, som blir kalt Bag Limit Destroyer, så nå skal vi sette standard en gang for alt. Vi kjører brandfakker der. Brandfakker, men sånn er det. Det er som at Sjelv skal ha gjort en versjon av Mayhem, altså det blir liksom ikke det samme. Så det... Så nei, det... Ja, men jeg liker det, jeg hører. Ja. Materialet, hva er det vi bruker? Vi bruker tempelhund, og så bruker jeg litt rev. Gjør jeg. Og så er det høneekkel. Og Nasty Rusty. Fann vel du tatt det var. Nasty Rusty, ja. Ja. Det er det vi bruker. Det er gul, grønn og litt mer sånn dusgul. Ja. Og så en mørkere vinge til slutt. Ja, riktig. Enkelt. Enkelt og greit. Ja. Ja. Men jeg skal forklare hvorfor, altså måten vi bygger opp på, for det er det som er klue. Jeg bruker også den metoden her når jeg bette andre fluer i forhold til svømmeegenskapene. Ja. Men er det her i flue som man kan bruke egentlig sesongen gjennom, eller? Ja, du kan det. Men det er jo noen som har byttet å tackle med for eksempel skjorterøs, som funker tidlig. Men ellers er det sånn, det er flue jeg tar frem i juli og utover. Litt sånn høstflue, men ja. Det er litt hvordan du fisker, ja. Vi bruker å dra og så pulse litt tilbake, for da får du hun blæsa opp og så veldig fin i vannet. Ja. Så, men det er som sagt måten du bygger opp av på, som gjør at det gjør det da. Det er litt avgjørende. Det er det. Ja. Nei, men med det sagt, så tror jeg rett og slett bare lar Christian lose oss gjennom det her. Så koker vi oss en kaffe og setter oss godt til rette vi andre. Yes! Starter med litt gul. Det er tempel. Veldig, og det er litt sånn det som er klue med oppbyggingen av en flue her, at det skal være sparsommelig med materialene. Det er veldig mange som går inn i tabben at de bruker alt for mye material.
Og det liksom kluer på denne, og for å få til å svømme veldig bra, så er det å være sparsomlig. Less is more. Nå har jeg jo juksa, så har jeg jo bettet inn den der. Det, vi bruker en oransje bindetråd. Og så har jeg, det her også er litt sånn, her bruker jeg en US-tube i oransje. Jeg bruker ofte kula. Og vekta og litt sånn forskjellige vekta og US-tube. Her er jeg ikke så veldig vekta. Men det er det jeg alltid better her på. Dette er aldri på vanlig tube med kropp. Det er gul. Den er veldig, veldig sparsomlig med materialet. Det skal bare se vidt vær litt regn. Dette er den ganske kort. Her, og så skal vi ha grønn. Det er akkurat det samme. Det skal være ikke overdrive med materialene. Da blir det bare klumpig. Det vil vi ikke ha. Så er litt poenget bort med oppbyggingen av denne flua. Den legger jeg litt lengre inn enn forrige. Og da skal vi ha det første laget med litt Nasty Rusty, og da er det samme her, sparsomlig, to strands, det er nesten ingenting. Og her er det jo grønt og kobber i det flasjet her da. Det er ikke lov å bruke noe annet. Sånn er det. Det er det det skal være på denne her. Når vi er ferdig med det, så skal vi legge inn hovedvingen. Den her er litt sånn banana-ish gul. Som vi driver og... Ja. Samme her, sparsomlig. Det skal bli en simmare, som de sier på svensk. Så da gjelder det å ikke overdrive. Den hovedvingen her nå, den skal være... Den skal være... Ganske mye lenger da. Det er ikke noe mye materiale her heller. For den som ikke dro helt sammenlignet meg med Share og Mayhem da, så er jo det ganske som natt og dag. Jeg vet ikke om jeg kan forklare det på noe, det er vel de største motpolene jeg finner i musikkverdenen da. Det er som, ja, dumme borger og Karola. Og det er ikke lov. Det er, både jeg og Nælen er jo litt sånn musikknerda da, så vi skjønner vel sammenligninger, men sånn, ja. Der har vi hovedvingen. Nå skal jeg legge inn et par strands til med lite flash. A3. 2. Der.
sparsomlig der altså, igjen. Det er sikkert mange nå som synes det, som kanskje ikke er enige at det her er en originale og sånn og sånn. Det jeg snakket med en Mikael senest i går og sa at jeg kom til å legge ut en video om det. Det synes han var helt på sin plass. Så da måtte jeg bare høre etter. Sånn. Ja, da er det hekle. Som vi får til her nå. Det gjør vi helt sikkert. Og det er lenge siden jeg har bedt av laksbrød, for at han luringen Erlend har jo hjernevasket meg til å begynne med sjøørretflua av alt. Så det å gå over til 14-0-tråd og finmotorikk, det vi sliter litt med. Men skal nå få det til. Det regner med de fleste kan legge tackle, så det ser noe greit ut. Sånn. Sikrer det. Det ble nesten som at Erlend skulle gjort det. Ganske perfekt. Sånn. Vi har en runde med sammenligninger da, som vi har diskutert. Jeg vet ikke om Alf Prøysen og hva var det, Erlend? Cannibal Corps, ja. Det er ganske drøyt stor avstand mellom de to. Den ser jo litt sånn pusket ut og litt sånn tynn og dårlig ut. Sånn som den ser ut nå. Men! Da har vi trikset. Da har vi rev. Mye underrull. Da tar vi en god slum på det. Ikke for mye. Der og der. Men da vil du at du skal bygge opp fronten på flua. Så den får mer silhuett. Og da tar jeg bort. Da vil jeg ha egentlig bare denne ulla. Sånn. Nå skal vi legge på den litt brekk. Frem på. I front her. Da får du en mer fyldig fremre del av flua, og så har du den bakdelen der som kjenner til å svømme som bare det. Det er derfor da, når du fisker litt aktivt, så vil den, ja, du vil se det i vannet. Dette er jo altså måten å bette flua på. Jeg kan legge inn flere lag med hekkel. Det hender at jeg bruker to. Det gjorde ikke her. Men der har du den. Og så skal vi legge på litt jungelkokk. Det er vel ikke helt innenfor i disse dager, men sånn er det. Jeg fant den under puta. Det er jo ikke noe man trenger, nødvendigvis, men det finnes jo mye fine substitutter og visse tider, men jeg har nå blitt så heldig å få de til her. Jeg vil ikke ha noen sånne svære, lange jungelkokker på en flue her. Jeg synes det finnes med litt sånn små nette.
Nå sikrer jeg en greit som legger den stemmen bakover. Du kan legge på en kone foran hvis du ønsker det, men skal jeg være tru til originalen, så gjør vi ikke det. Da vil jeg ha et oransje hode. Litt lynlig. Voilà. BLD. Yes, der har vi det. Der har vi det. BLD. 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 Greia her, altså oftest da, så nå er jeg ute i denne videoen her, men bekkenen da som regel på kula, eller litt kortere US-tuba. Men alltid med løshengende krok bak, vet ikke hvorfor, men det er bare, det skal være det. Og da er jo trikset å bruke swing tubes, og så, ja. Du kan jo gjerne også bruke en bead helt bakerst, for at det ikke er så hekt sammen, da. Mm. Ja. Men hovedpoenget, altså du har en ganske fyldig front på, kunne jeg sikkert ha lagt på litt mer hekkel, hvis jeg skal være litt sånn kritisk til meg selv. Men greia er at det her vil svømme veldig bra, fordi at det er sparsomlig bruk av materialet. Så det her ofte er en sånn oppbygging av flua som jeg bruker på mange andre mønster. Mm. Det er denne oppskriften du følger på veldig mye. Ja. Eller oppbyggingen. Ja, det er det. Ja. Mm. Så det har sikkert vært mye rare sammenlignet opp mot musikkverdenen. Vi er jo litt sånn gamle slitne trommiser begge to. Med sansen for litt sånn vræling. Ja, vi beklager ikke oss heller, faktisk. Nei. Sånn er det. Men det er noe sånn. Ja. Og det er jo klart, det er alltid diskusjoner rundt flua og originalmønster og sånn, og du har jo den evige greia med Sunday Shadow. Det er, ja. Det er mange varianter der, som så lenge den svarte vinge, så skal man kalle det Sunday Shadow. Det er jo ikke det, hvis du følger originalen. Men sånn er det nå. Ja. Og den skal fiskes på sånn og sånn måte, det er helt greit det. Gammelkallene skal ha fisket og helt opp i åreflata. Det har jeg ikke jeg enig i, men det kan vi jo lage en lengre film om senere. Ja, men det er jo det som er artig med greia her også. Du blir jo egentlig, alle har jo sine preferanser og sine meninger. Ja. Og på den måten så kommer det kanskje enda flere typer og flere mønster. Ja da. Og det er klart at det er mange varianter som sikkert spinner ut av det, av den her, som kanskje fisker bedre også. Men jeg har sett så mange noen forskjellige varianter at jeg hadde lyst til å lage en med original. Mm. Litt hvordan jeg er da. Liten kredd til opphavsmann med andre ord. Mikael Haug er en meget dyktig fluebinder. Lært mye av han. Spesielt i det å bygge opp flua og fargevalg, så er han veldig lærerik å kjenne. Altså. Mm. Så jeg var så heldig og fikk en neve med flua av henne for en del år siden, og deriblant av baglet mitt da. Som vi har brukt mye i etterkant. Mm. Og den har jo spredt seg, den fanger jo fisk. Det er jo ingen tvil. Det er bevist gang på gang, ja. Det er nok det. Mm. Så det er noen som er veldig tro til den her. Mm. Absolutt. Yes. Så skal vi vel kanskje lage noe annet litt senere. Ja. Har noen luringer på lager. Du blir med flere ganger? Ja.
Hvis jeg har oppført meg fint, så får jeg follow-up, så får vi se. Jeg synes det her var det godkjent, ja. Absolutt. Ja. Så vi får se om vi har noen andre luringer på lager. Så. Abonner gjerne på kanalen min, og legg gjerne igjen en kommentar, både på YouTube og på Instagram. Det setter vi nå begge to pris på. Ja, ikke noe kjefting. Ikke noe kjefting, nei. Så tror jeg vi sier det sånn, da. Yes. All right. Shalabais.